Hvorfor skal du kjøpe aioli når du kan lage din egen på 20 sekunder? Du trenger kun eggeplommer, litt eddik, sennep, hvitløk og salt, pepper og litt olje. Blander alt utenom oljen i en liten beholder, setter ned stavmikseren, fyller olje på toppen og så drar hun opp og så er den klar. Perfekt aioli.